Hallo? Jeg ser etter bestemor Puckets hus. Bestemor Puckets! Kan du slutte med den syngingen et øyeblikk? Nei, jeg kan ikke slutte å synge. For jeg møtte ei heks i påske 69. Hun tok og forheksa meg. Og nå må jeg synge alt som jeg vil si. Hele tiden? Stemme. Du snakket jo nå, nettopp! Gjorde jeg? Jorda, Besta? Hvem er det? Det er meg. Jeg er på vei for å besøke... Kjære vene, jeg er ikke forberedt. Jeg må brette nye servietter. Besta, hva er det som skjer? Må legge på, vennen. Banzai! Nei. Herr Geit, bestemor er i trøbbel. Jeg må finne en snarvei rundt fjellet nå. Da kom du til rett geit! Flott! Mer synging. 37 år er gått siden heksa sexy. Ja, jeg vet det, men når jeg må... Når jeg prøver å si noe, kommer en melodi. Og når du alltid synger, så kan du ikke bo i blakk. Det er derfor jeg har flyttet hit til godt. Herlig, men kan du ikke... Skal du opp på fjellet, så må du passe på. Hør på meg, så vil du nok forstå. Tunnelene! Hvilken av dem går til Puckett-kroken? Jeg har horn som åpner flaska, jeg har nøkkelknippehorn. Er horn som hvis de peker rett, kan ta inn TV2. Jeg har horn som åpner sylteagurk, og jeg har horn med hår. Som kan holde ned horn, jeg håper du forstår. Kan du ikke bare hjelpe meg? Vær beredt, og husk alt du har sett. Ja, husk alt du har sett, og vær beredt. Vær beredt, og pass på livet ditt. Om du ikke kan, så har du bare ett. RBK! Holder den inn i vogna, den hver tid. Jeg begynner å bli skremt, og vi må se å komme bort. Hvis ikke jeg var på reksa, så hadde jeg rett og hyr. Men jeg må ty til noe lenge, for jeg kan bare syng. Hæ? Når jeg var forberedt.